Hei! Ser du det skiltet bak meg her? Det er ganske flott, er det ikke? For oss i Exa er det veldig spesielt å levere sånne skilt som dette her. Og jeg har veldig lyst til å vise deg hvordan vi lager disse skiltene. Kom, bli med! Det første steget når en kunde trenger skilt, det å kontakte oss. Så forteller kunden hva han ønsker, og vi kommer med våre anbefalinger. Så designer vi skiltet, slik at du som kunde kan godkjenne designet før vi sender i produksjon. Noe som vi er meget stolte over her i Exa, det at vi produserer alle våre skilt selv her i våre lokaler. Noe som gjør at vi kan kvalitetssikre mye bedre. Når skiltet ferdig produsert, kjører vi og monterer. Vi henger skiltet opp på veggen for deg. Du trenger ikke tenke på noe. Vi har flere dyktige, erfarne montører. Trenger du lift, fikser vi det. Og skiltet er totalt klar til bruk.